Nå har vi fylt varehusene våre med alt du trenger til sommerens prosjekter. Akkurat nå får du 2 t-skjorter I barnestørrelse for bare 79,90. Hvis du har et julaklubbkort, får du et quadrokopter med HD-kamera for utrolige 499. Eller hva med en bensindrevet gressklipper til kun 799? Besøk inspirasjonssiden vår med tips, filmer, bladbar, kampanjeblad og mye mer på jula.no. Velkommen til jula. Alt for hjemmefiksere til proffe.